sveiper over publikum. Alle sitter og klapper I takt og smiler og har det så fint. Og så kommer de til deg. Og du sitter, du koser deg, du har det kjempebra. Du har det helt topp. Men du satt opp med det klassiske resting bitch face. Du koser deg, men du har glemt å fortelle fjeset ditt. Sjekk deg da. Smil. Alle smiler, kamera sveiper over, alle klapper, så kommer de til deg. Og så smiler jeg videre. Da kommer du I løpet av de neste 45 sekundene til å få 17 tekstmeldinger hvor det står Halla, så jeg på TV, kjeder deg, eller? Så for å unngå det! For å unngå det! Smil, smil. It's hard to stay at the bar.